President, til behandling har vi i dag, som tidligere taler, en sak som har versert lenge. Og der forskjellige løsninger har vært forsøkt, foreslått og forkastet i tur og orden. De gode nyhetene i dag er at vi fortsatt søker etter løsninger. De dårlige nyhetene er at ingen av de forslagene som i dag fremmes løser utfordringene. Slik jeg ser det. Forslagstillernes framlegg er interessant, men jeg vil påstå det er noe inkonsistent. Her foreslår han altså å innføre en ny type plikttrålerordning for torsketrålere, eller for en knyttet til en bedrift. Det gjør sånn det samme parti som i en annen sak foreslår å oppheve pliktsystemet helt med unntak av aktivitetsplikten på landanlegg. Med andre ord, jeg mener at pliktsystemet ikke fungerer når torsk skal leveres til torskeforedlingsbedrifter, men mener det skal fungere dersom en rekebedrift får torskeforpliktelser med bearbeidingsplikt på torsken som de selv ikke kan ivareta. I tillegg foreslås at rekebedrifter som har fått innvilget rett til å eie fartøy med reketråltillatelser, kan tildeles torsketillatelser. Forslaget er utfordrende. For det første finnes det en annen bedrift enn den dette er rettet mot åpenbart, som allerede har en torsketråltillatelse, og som også har en reketråltillatelse. Det vil si at den avhenger at den holder tungen ganske rett i munnen for at ikke også den bedriften skal være i posisjon for å få den samme type tillatelse. Og en slik nøytralitet må selvfølgelig beholdes i forbindelse med tildeling av denne typen rettigheter. Det andre er at den her vil ta rettigheter fra de som allerede fisker på torsk og i torskegruppen, i trålegruppen, i en verdi i størrelsesorden anslagsvis basert på løse anslag fra kvoteverdi på 450 millioner kroner, fordelt på bunnlinjen til de fartøyene som, som i dag deltar i gruppen. Det tredje er jo at dette må oppfattes som en direkte subsidie av en landbedrift og må vurderes i forhold til ulovlig statsstøtte, siden det er åpenbart at begrunnelsen er råstoffgrunnlaget til den spesielle bedriften. Det er bedriften som med dette eksponeres for risiko for å bli tatt for å motta eventuelt ulovlig statsstøtte. I tillegg vil jeg fremme to forslag fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Det første er allerede forsøkt å avvise. Det neste ser jeg frem til at vi får en forklaring på hva det egentlig menes med, hvilke avgifter han er tenkt på og hvordan de eventuelt skal brukes. Det fremgår foreløpig ikke av forslaget. Jeg er glad for at Fiskeridepartementet vil fortsette å forsøke å finne løsninger, og det ønsker jeg at man finner. Og jeg synes det er positivt at opposisjonen også gjør dette. Vi skal være åpne for å vurdere de fleste konstruktive forslag, så lenge det er konsistent og oppleves som gjennomførbart.